Heisan, heisan. Det er Prosjekt Erlend in house. Today's reaction, we are going to reaction to the former Tromsø player, former captain, the best in the world. I'll talk about my good friend Sim Vanberg, og også har jeg gode venner de andre, som han er veldig omsorgsfull. Han som setter de andre først enn seg selv. Veldig hyggelig kar. Jeg hadde sagt så jævlig at han gikk til Stabæk, men jeg skjønner godt han ville prøve en ny utfordring. Det forstår jeg. Men for meg, og for de andre, han vil alltid være legende for Tromsø. Alltid, uansett. Og alltid god venn. Well, after I've done reaction, jeg putter denne Simi Vanberg blå video inn i beskrivelsen, så dere kan ta titt på den. Og også, one more thing. After video I've done, jeg putter også Facebook, der det står Simi Vanberg fanklubb. Det er ikke min Facebook. Det hører noen andre som har Simi Vanberg fanklubb. Ja, dere skjønner hva jeg mener. Jeg putter det i beskrivelsen, så dere kan ta titt på den. Well, are you ready, people? Time to get reaction. 57 seconds. 3, 2, 1, go. Oh, flott scoring av Siv Vanberg. Det var da han scoret mot Rosenborg. Herlig øyeblikket. Ingen kan vinne hodet eller Siv Vanberg. Never. Åh, er det spark, Steven? Rett i tverlingen! Det hadde vært en vidunderlig mål hvis det hadde gått inn. Kaptein Vanberg. Og der skårte Steven Vanberg mot Sogndal. Knallbra det der at tidligere Tromsø spiller. Og der skårer han med hodet mot Lillestrøm. Stang inn! Juhu! Herlig bra. Og da var den videoen ferdig. Well, there you have it, folks. That was me reaction to Siv Vanberg. Siv Vanberg spilte Tromsø 2015 til 2020. 7 years. 7 years. Det er helt sjukt. Han har gjort en skikkelig bra jobb for Tromsø innenfor og utenfor banen. If anyone so-called supporter who had problem with Simi Vanberg, go fuck yourself. Shame on you. Men nok om det. Hope you liked the video. Sure I do. Liker, kommenter og abonner. Dette er prosjektene jeg sier. Vi ses neste gang. I det neste video. Haha! Bada bing, bada boom. Yeah!